Taterne og romanifolket har utvilsomt vært et forfulgt folk I Norge, og har blitt utsatt for utstøtelse, lobotomering og tvangssterilisering. Og Holger Gustafsson, du har jo vokst opp I taterkulturen. Dette noe du kjenner deg igjen I? Ja, rasisme, han det har jeg opplevd siden jeg var liten gutt. Første gangen jeg opplevde at jeg var litt annerledes enn det kanskje resten av den norske befolkningen var. Det var på skolen, og da helt I begynnelsen av vinterskolen. Det var jo da ofte at du husker at vi ofte stilte opp på reiker, det vi var telt opp på stille og rolig. Og når vi kom inn I reika det, så var det jo, stod det jo parvis og sånn. Ofte da så trekte jo hele, alle seg unna, og liksom, ofte så kom det dufter tater. Altså, det var liksom første og jeg skjønte liksom ikke helt hva de mente. Og det var ofte skikkanering og kalling og utestengelse fra det sosiale samvær, som jeg sier. Jeg har jo fire søsken til, og jeg kan vel nesten telle på ei hånd. De gangene vi har blitt invitert I en bursdag, med klassekamerater, hvis vi kan kalle det det da. Så jeg ble utestengt, den utestengelsen var veldig sårende vondt. Vi ble ofte ikke tatt med på lek på skolen. Vart utestengt det, så ofte vart vi stående seg alene I en krok, og vi søsker tydde jo ofte til hverandre, og det var vi som var lekekamerater med hverandre, så det var jo sjelden at vi lekte med de andre på skolen. Det var sjelden vi vart litt utestengt av det sosiale samvær. Men det var først at du begynte på skolen, at du ble bevisst på dette her. Ja. Før du begynte på skolen, så var man ikke så opptatt av å formidle dette hjemme, at du var spesiell. Det var du opplevde det først da du kom inn I skolesystemet. Ja, og vi møtte storsamfunnet, som vi vil si da. Mm. Og klart, når du opplevde dette fra du liten, og dette fortsatte videre opp I skolen, var det nesten verre og verre. Og det, hva dette gjør med en unge, et lite barn som opplever dette her, I meg så har du sett sine spor. Jeg jo veldig skeptiske til de aller fleste. Vanskeligheter med å åpne meg. Ja, jeg litt sånn skeptisk. Så det har jo gjort skader som man lever med hele livet. Det du opplever som liten gutt. Da. Men du har ikke noe problem med å være talsmann for et folk som du på mange måter Nei, det har gjort meg sterkere. Jeg tåler vel det meste. Det ikke noe som biter på meg I dag. For jeg har jo gått den skolen og blitt hakket og skikanert og skapet nedsett om I hele livet. Så det var nesten folk sier om meg I dag, det preller bare av som vann på gåsa, for å si det sånn. Så det har gjort meg veldig sterk da, I landet. Og det vil jeg si om resten av folket mitt da. De har vært sterke som de I hele tatt har greid å stått gjennom den stormen. Og spesielt da når de var unger, at de I det hele tatt har greid å overlevd og mennesker etter en sånn hard behandling. For det var ikke bare barna, det var jo lærere, rektorer, alt var jo satt I system. Det var jo liksom, vi var jo ingenting vi. Vi var annenrangs borgere som ingen skulle snakke med, leke med, ha noe omgang med. Og enn I dag så merker vi dette.